Tromsø, det er å være toppspillerutvikler. Og i år har jeg ansvar for 5 spillere. I fjor hadde jeg ansvar for spillere som Lasse Nilsen, Runar Espejord, Mikael Ingebrigtsen, William Fransen og Elias Skogborg. I år så har vi funnet ut at okay, de har etablert seg såpass på A-laget at vi har gått ned noen hakk. Jeg ser at det er viktig å begynne enda tidligere å jobbe med dem, spesielt mentalt. Så jeg jobber nå med 299-gutter, 298-gutter og han Elias som er ledet ut til Tuil. Men så er jeg leder for samfunnsengasjementet. Og for meg er det å være ute i landsdelen og være ute her, det er utrolig bra. Det å kunne prate med dere og utveksle kompetanse og høre hvordan har dere det i deres hverdag. Og så det vi har i år, det er at vi gir dere hjelp, eller hvordan mener vi du skal trene en 6-8-åring, en 9-11-åring og så videre. Det kommer jeg inn på. Så SNN-akademiet er viktig for oss, og heldigvis har vi banken i ryggen som hjelper oss, at vi kan fære så mye ut som vi gjør. Her ser vi det vi blir å snakke om. Vi startet i forrige uke i Tromsø, i dag er vi i Sortland, morgen er vi i Leknes, så er vi i Nordreisa, Finnsnes, Harstad, Honningsvåg, Lakselv, Alta. Det er med SNN-akademiet. I tillegg så har vi, jeg skal tilbake hit, Sortland, og ha SNN-fotballbinge til høsten. Og nå i helga så er vi med et gjeng på Finnsnes og har SNN-fotballbinge, så vi er veldig mye ute i landsdelen. 70-80 tiltak i året er vi ute. Så det er viktig for oss, for vi vet jo samtidig, altså, utveksle kompetanse og alt det her kjempebra, ut og vise på feltet hva vi mener hvordan vi skal trene. Som sagt, i fjor den røde tråden på en treningsøkt, i år er det hvordan trene barn, rett og slett. Og vi er helt avhengig av at dere gjør en god jobb. Vi er helt avhengig av det, for vi har sagt at vi skal være en utviklingsklubb for nordnorske fotballspillere. Så det at vi snakker samme språk og har en dialog, og at dere kan komme opp til Alfheim når dere har lyst, bare ta kontakt med meg. Jeg kan komme ned her og være med på trenerforum sammen med dere hvis dere trenger hjelp. Så er det bare å ta kontakt. Det er hva dere ønsker. Så stiller vi opp. Normalt sett så skulle vi ha hatt en av A-trenerne med. I Tromsø så var han Bård og snakket om rikets tilstand rundt vårt A-lag. Så det skal jeg ta kort. Hansi Morten, som er sportsjef, skulle ha snakket om hvordan utvikle, nei, han skulle vært der, hvilken spiller ønsker vi å utvikle, og så kommer jeg til å snakke om hvordan utvikle det nordnorske spillet. Hans Sture kommer til å snakke om NTG Tromsø, som har vært en fantastisk sak for Tromsø idrettslag etter at NTG startet i 2008. Men det kommer han Sture tilbake til. Så jeg går ut av den, og så skal jeg ta frem her. Ok, rikets tilstand. Dere følger med i tippeligaen min, jeg tror jeg. Hva skal vi si? Jo, jeg vil begynne der. Altså, Steinar kom inn, og Bård kom inn, som er en nordnorsk. Vi var i første divisjon. Vi skulle opp så fort som det var mulig. Det var viktig for oss. Vi skulle opp så fort som det var mulig, men samtidig så skjedde det masse i klubben. Veldig mye har skjedd i klubben. Budsjettet nå kontra for 5 år siden er nesten halvert. Analysen av 2014-sesongen, hvor vi ble nummer 2 og røkket opp fra første divisjon, var ok, hva må vi ha inn i laget? Hva må vi ha eventuelt ut av laget for å bygge laget enda sterkere? Og da er vi over på profil og identitet. Og det jeg kan si, det at han Steinar og Bård, de jobber veldig med å, vi skal litt tilbake til basic. Altså, dem som møter Tromsø idrettslag, det skal være, for det første skal være ondt å møte oss, og vi skal være over dem. Men det tar tid å bygge det. Det tar tid. At vi skal tilbake til det som var den røde tråden i hvordan Tromsø idrettslag var i tippeligaen tidligere. Så samtidig så bygger vi en prestasjonskultur og kompetanse. Dette må utvikle konkurransementalitet, og ikke minst rekruttering og sammensetning av tropp.
Men det som vi skal gjøre, så skjer det bildet her. Vi skal gjøre det her i lag. For i lag er vi mye sterkere enn en og en. Dere må bare komme med spørsmål underveis hvis det er noe dere lurer på. Så ser vi stallen nå. Ok, vi sier vi er nordnorsk. Vi ønsker å være nordnorsk. Her kan dere se, de som er rød, med rød skrift, de er nordnorsk. De nye som kom nå, Gudmund som er keeper, som for øyeblikket dessverre er skadet, som er med her, nå på SN-akademiet og skal kjøre nordisk keeperskole, er ny. Magnar Ødegård er ny. Markus er ny. Kristian Landulandu og Gjermund Aasen. Men på grunn av at budsjettet vårt, vi hadde ikke penger til å hente spillere. Så heldigvis så fikk vi hjelp av noen i næringslivet til å hente dem. Men de er overhovedet ikke dyre spillere. Det kan jeg bare si med en. De er overhovedet ikke dyre spillere. I tillegg så har vi NTG-gutta som er på tur opp. Og hvis man ser Kent Are, som for øvrig er fra samme plass som meg, Storstenes, kommer gjennom NTG. En Lasse kommer gjennom NTG. En William kommer gjennom NTG. En Mikael kommer gjennom NTG. En Runa kommer gjennom NTG-systemet. Der kommer han Sture tilbake. Støtteapparatet rundt A-laget er han Steinar som hovedtrener, Bård som er trener. Vi har Truls Sand som er fysisk trener. Vi har keepertrener i Merete Johansen og Sigurd Rørsfeldt. Jeg er toppspillerutvikler. Vi har en avtale med Klinikk 24 innenfor fysioterapi. Vi har en Igor Aase som også er trener for Team C. Er på analyse. Vi har en Vegard Nergård på personlig utvikling. Det vil si at de fleste spillere som nå er på A-laget, de studerer ved siden. Så han er med å hjelpe dem når det gjelder å ha noe ved siden for å gjøre. Vi har to leger, og vi har her, de her har vært i klubben siden, ja, tror jeg før jeg ble født, jeg er født i 72. De har vært der hele veien, det er kontinuitetsspillere. Så han har Bård, for det er Bård sitt der, fullt bilde, en som er. Vi ser hvor man er, men han er faktisk spilt mot han. Zidane. Og så ser vi han, treneren ved siden, han er hovedtrener, lurer på hva. Og du roper ut. Det er litt kult, kult bilde. Ok, så langt. Der har dere hvor det ligger an. Altså, vi har spilt 10 kamper. 5 poeng. Føler selv at vi har fått dårlig betalt. Men jeg føler samtidig at det stresser oss ikke. Jeg føler at vi jobber knalltøft, for vi vet hva vi må jobbe med. Vi vet vi skaper sjanser. Og så ser vi her. Mål, sjanser, før og mot. Vi ser ganske tydelig hva som er problemet. Dere ser det. Hva som er problemet så langt i sesongen. Dødball. Og det er det jobba med, og det blir jobba kontinuerlig med det. Det er klart. Gjør ikke vi noe med det å bli bedre der? Ja, så. Det går ikke annet å fortsette med å score 4 mål på hjemmebane når man slipper inn 5. Så vi må mulig igjen bak. Men det jobbes knallhardt med det. Og i verste fall, hvis det skulle bli nedrykk, så er det ikke noe krise. Vi skal opp igjen. Vi holder på å bygge identitet og den kulturen som bygges nå på Alfheim. Litt det her back to basic. Det skal være vondt å møte oss. Og vi er nordnorsk. Mesteparten av spillerne er nordnorsk. Er det noen av dere som har spørsmål når det gjelder rikets tilstand eller til A-laget til TIL? Noe dere lurer på? Det er det som har skjedd da. Hva er det som på en måte er grunnen til at det blir sånn som de har ikke mistet om ikke spillere? Eller prøver å jobbe med det her i mange år, sikkert? Det er ikke noe nytt å gjøre på. Neida, det er det ikke. Men det vi har kanskje sett, det er at i fjor var vi i første divisjon. Nå er vi i tippeligaen. Det er noe knepp opp. Det er det. Men likevel så spiller vi jevnt med det.
50-50 ballbesittelse. Vi skaper like mye sjanser. Men den råskapen i både egen boks og motstanders boks må opp. Men det jobber vi knallhardt med. Det er klart, det her, det må ned. Det er jo det vi har vært kjent for tidligere. God defensiv organisering, hvor vi har sluppet til lite målsjanse. Ja. Hvorfor går den rådskapen inn i boksen? Mener du det er personavhengig, eller er det sånn at det er greier å trene? Tenk på de spillere, ja. At de ikke er så rå inn i boksen. Er det noe som ligger i spillere? At den enkelte er jo ikke, andre er råre. Men er det noe som dere tenker at det fikser vi? Jeg mener at det fikser vi. Hva du mener du, Gudmund? Vi skal fikse det. Ja, vi skal fikse det. Jeg sitter her i stedet nå, men jeg skal være med på å fikse det senere. Okay. Ja. Det er som jeg sier, det er noen hakk opp fra det vi har opplevd i fjor. Yes, da hopper jeg tilbake igjen. Ok, hva er målsetningen? Hva skal vi oppnå? Så vi ønsker oss å nå finne ut altså, hvordan skal tilspilleren skal se ut? Hvordan ønsker vi å utvikle spilleren fra at han går grader til at han blir god nok til å spille på team sitt A-lag eller blir solgt i utlandet? Det er de to tingene som vi jobber knallert etter. Og det er klart at hvis vi klarer å definere det godt nok, så vil det hjelpe våre trenere i måten de trener. Og det er forskjellig selvfølgelig fra klubb til klubb og breddeklubb, men det er klart. Hva er målsetningen? Har dere gjort opp den statusen? Hva er målsetningen? Hva er det vi ønsker å oppnå? Med det vi holder på med. Vitenskapen vår for fotball. Det vi har begynt å jobbe med nå, det er hvordan en tilspiller skal se ut. Og det jeg kan si er at to ting som er, av de der bolkene som er ekstremt viktige. Det ene, det er forståelse. Og det andre, det er hjertet. Det nordnorske hjertet vil jeg påstå, men altså, være glad i klubben, i verdiene, ha lyst til å bli god med egen innsats, ønske å konkurrere, like å selvfølgelig spille fotball. Jeg skal komme inn på det her mer, og det her også. Det kommer jeg til å vise ut på ferdighetsøkta og etterpå hvordan jeg mener barn bør trene sånn for å bli god der. For det mener jeg er viktig. Det der er ekstremt viktig for oss, den forståelsen der. Og det ønsker vi nå å få bygd ned når vi skal utvikle spillere. I egen klubb, men også være med og spre budskapet det vi tenker. Ikke glem det, det er det vi tenker. Det er ikke noe fasitsvar. Det er det vi tror. Så er vi over på det som jeg egentlig brenner utrolig mye for. Jeg brenner utrolig mye for det. Hvordan skal vi utvikle en nordnorsk spiller? Jeg er utrolig opptatt av det. At vi får frem spillere fra denne regionen her, som er og får høsta med, om de spiller for oss eller Bodø/Glimt, spiller ikke noen rolle, men får spilt på øverst mulig nivå. Eventuelt blir proff. Kommer tilbake, noe sånn som jeg gjorde etter 16 år ute, og sprer den læringen og den kompetansen som jeg har fått gjennom den erfaringen og substansen. Her er bildet fra i fjor, SNN Akademi i Tromsø. Så hva mener man med å utvikle spilleren? Jo, fra person til spiller, altså gode holdninger på utenfor banen, et ferdighetsregister, en spisskompetanse som gir selvtillit og mestringsfølelse. Kom inn. Og det jeg ser etter i tidlig alder, når jeg ser fotballspillere, unger spiller, for vi er med på veldig mye, det er den her. Det ser jeg etter. Jeg er ikke så opptatt om dem. Jeg ser etter en passion, en type som har lyst, som synes jeg elsker å spille fotball. Som synes det er så gøy å være ute på det. Han tror jeg kan nå langt.
Men vi må rettlede dem. Vi må hjelpe dem. Vi må legge forhold til dette. Som sagt, kom gjerne med spørsmål underveis. Så hvor legger vi trykket? For vår klubb. Snakker jeg for tid. For region landsted. Da kan jeg spørre, hva tenker dere? Har dere noen struktur på dette i egen klubb? Jeg spør dere. Med å utvikle spillere. Noen som vil svare på det? De fleste klubbene har vel en sportsplan. Men hvor mye følges det? Er det bare et dokument som ligger der, eller? Ingen som vil si noe? Ok, men da går jeg videre. Da snakker jeg litt. Jeg var på et utrolig interessant foredrag med Antonio, som er i Stabæk i dag, som var med og bygde opp den modellen de hadde i Spania. Dette er fra han. Altså, fra 6 til 8 år. Ja, hva er viktig? Hva er viktig å vektlegge på treningen? Og det vet jeg, altså, fra jeg vokste opp og dere vokste opp. Vi hadde ikke iPad. Vi hadde ikke mobiltelefon. Vi hadde kanskje 1 eller 2 TV-kanaler. Sånn, sosiale medier og alt det her som er med på. Vi var høyt og lavt og klatret i trærne og syklet. Fikk koordinasjon, frekvens, bevegelse, balanse, alt naturlig uten å trene på det. Men i dag skal de få det, så må vi faktisk trene på det. Det kommer dere til å se ut på økta nå etterpå. Spesifikke fotballbevegelser for å trene koordinasjon. Basic motor skills. Funny practice. Klart, det er viktig at de synes det er artig også. Dette må ligge i bunn. Hvis de ikke har balanse, hvordan skal de da treffe på en innsidepassning? Hvordan skal de da akselerere når de springer? Jeg ser 10-åringer dessverre som, når de skal akselerere, så vet de. De har ikke koordinasjon og balanse og styrke i kornmuskulaturen. Altså, de er ikke vant til å springe. Så det er klart, da må vi trene på det. Mestre ball. Masse balltouch. De må touche ballen utrolig mange ganger skal de bli god å spille fotball. De må mestre å ta imot en ball og slå en passning. Jeg er også trener for tidlig jente 05, for hun minst er mye keeper der. Og jeg er nødt litt å være rundt henne for at hun har epilepsi. Men jeg har hatt sånn fokus på innside. Motta med ene foten innside, slå med andre. Og begge begynner selvfølgelig så de er tobent. Og masse koordinasjonsøvelser. Jeg har noen av de jentene der som jeg nå har fulgt noen år. De er å hospitere med 04 gutter for å være på et nivå. Sånn at de får litt utfordring. Så, men gjør vi det her? Har vi en rød tråd på hvordan vi bygger opp i trening? Har dere det? I deres klubb? Hvordan trener vi 6-åringen, 7-åringen, 8-åringen? Er det helt tilfeldig hvordan de gjør det? For hvis det er helt tilfeldig, så får man opp noen gode årskull. Fordi at det er noen trenere som er mer på å trene oftere, og gjør oftere de rette tingene. Det er mye av det samme som du sier, det å ha ball masse, og de enkle tingene, det er små forklart, det er utrolig viktig. Og så er det jo selvfølgelig, jeg vet ikke hvor en eller to trenere på, hva dere har, 15-20 unger i årskullene, det her årskullene, og så kanskje en liten gymsal. Men dere er jo så fantastisk heldige som har den her, men jeg vet ikke hvor mye dere får brukt da på de her årene, fra 6, 7, 8 år. Sånn som i Tromsø, så har vi små, vi har ikke noe halv. Vi har små gymsaler, det er klart det er vanskelig å være forberedt imot i trening, og vite hvor mange som kommer på trening, og hva skal vi gjøre da. Det er vanskelig. Men det er fullt mulig å løse det. Fullt mulig å løse det. Når man blir litt eldre, så er det egentlig det samme, bare at man blir litt råere. Og man begynner mer og mer med det her med en mot en for å trene en A, en F. Første gang vi kanskje forsvarer. Men det jeg kan si om, når jeg begynte å trene dem, og nå er de der, det er at jeg er helt rå på å differensiere. Og så spiller jeg 2 mot 2,
maks 3 mot 3. Korte intervaller i en gymsal, hvor jeg kanskje spiller, jeg deler gymsalen i to, hvor jeg har 3 lag på hver bane, hvor vinnerlaget står hele tiden. Men differensiert. Og differensiert, det er ikke topping. Husk det, det er ikke topping. Det er, og det, for da får alle masse touch på banen. De som kanskje bare er på den ene treningen, så får masse touch på banen, muligheter i den treningsøkken. Hva er slags kriterier du bruker for å differensiere deling i dag? Ja, det går jo mer på ferdigheter. Hvor står de? Hvordan koder har de knekt? Hvordan går det sånn at å fordele det internt i dag, eller går det å fordele det sånn at det skal bli lange motstander? Hva vil du si? Nei, altså om du fordeler det sånn at du skal få jamme motstander, for at se lag i de er igjen. De er igjen. Ja, det er veldig jevne lag. Ja. Det er sånn at det hele tiden er kamp. Hele tiden er kamp. Så det er viktig. Det skal ikke være 5-0. Men, så er det sånn, hvis det blir 5-0, hva gjør vi da som trener? Hva ville dere gjort hvis dere har 2 lag, og så leder det ene laget halvtid 5-0? Hva ville dere gjort da? Vil at dere har byttet på lagene, så det blir jevnere? Vil dere gjort det? Jeg ville ikke gjort det. Jeg ville gått inn og, ikke sant? Jeg ville gått inn og coachet de der som ligger under 5-0 og spør hva det er som skjer, hva de kan gjøre annerledes. Og få dem til å komme. Ikke fortelle dem hva de skal gjøre, men la dem få komme da. Hva kan dere gjøre annerledes? Det er sånn som Mats sier, du kan jo redusere at de har bare en touch til beste laget da. Det er fullt mulig. Men det er fullt mulig å coache et annet lag. Den her fikk jeg laget med Sparebank i Nord-Norge for noen år siden. Jeg tenkte, altså, for vi er helt på med skoleringsplan som vi håper vi skal ha klar. Vi har den klar i år, men i hvert fall i løpet av neste år. Og da er det sånn at da er det hvordan trener de er spesifikt mer med øvelser og sånn, og det ønsker vi jo selvfølgelig å spre med hele landsdelen. Men først ønsker vi å prøve det i egen klubb. Men dette fikk jeg laget med banken. Jeg må ikke bare ta med dere. Men oppbyggingen av en trening. Ja, du som trener, se på de 4 punktene der. For meg er det naturlig, men er det det for dere? Er det det for deres breddetrenere? Det å møte forberedt på trening, som trener, det å ha tilstedeværelse, at dere ser dem. Ikke bare alle i lag, men se en og en og en. Er det noe av det første året jeg var proff i Brøndby, hvor jeg gikk fra Storstenes til å spille med de beste spillene i Skandinavia? 7 av mine lagkompiser vant 1 i 1992. 2 av dem skårte i finalen. Det var en sånn her kurve. Men etter hver trening, så sa Morten Olsen, som var da treneren min, bare en liten ting til meg. Og Gud, hvor jeg tar det med meg i min hverdag. Det å gi dem et små positivt, eller litt rettledning. Hver enkelt. De må bli sett. Alle må bli sett. Alle guttene og jentene må bli sett. Vis entusiasme og vær positiv. Ikke stå der med mobiltelefon og drikke kaffe og prate med andre. Ha fokus. Ha fokus den timen dere trener nå. Så metodikken oppsett av en trening, typ 15% lek oppvarming, hvor det kan også være litt agility, det kommer jeg til å vise ut etterpå. Litt ferdighetstrening, og ikke ha masse øvelser. Enkle fotballrelaterte øvelser, tror jeg er viktig. De må se at de har bruk for det her i spillet sitt. Og la dem bli gode på det, i forhold til og har masse øvelser, hvor de kanskje har den ene øvelsen den ene dagen, så har de ikke den øvelsen for en måned etterpå. For meg, jeg tenker at det er umulig å bli god i den øvelsen. Når det gjelder spillet, det her er det viktigste. Fordi at det er, vi bygger fotballbinger og alt mulig, men jeg føler vi er ikke nok ute, ungene er ikke like aktive, for de har så mye andre ting som de holder på med.
spiller spill og iPad og, sosiale medier og you name it, kan han bruke tida sin på. Så, når vi var ung, og da spilte vi løkkefotball hele tida. Og det gjør de dessverre ikke i dag. Altså, de mest ivrige gjør det, men altså mengden. Derfor må vi få løkkefotball tilbake på treningsøkta. Vi har spilt mest av treninga. 2 mot 2, maks 3 mot 3, i en intensitet på 2-3 minutter. Og hvorfor tror dere 2-3 minutter i stedet for 5 minutter eller 6 minutter om da? Har det noe med kvalitet å gjøre, tror dere? Intensitet. Sant? Så jeg bruker å si at når du kjører en øvelse, stopp når den er på det beste. Ikke stå og se på klokka. Og det kommer jeg til å gjøre ut på ute her etterpå. Det at jeg vil stoppe øvelsen når den er på det beste å kjøre. For at de skal ha en god følelse inn i det neste som de er på. Struktur. Ja, jeg begynte ikke å se... For meg var ikke snakk om struktur før jeg kom til Brøndby som 18-19 år. Ikke begynt for tidlig med struktur. La dem spille fotball. Ikke coach dem for mye når de spiller fotball. La dem få spille fotball. Tenker jeg. Og vi tenker. Struktur kan man begynne med når de er 12-13 og ikke har for mye struktur før. La dem få spille fotball. Men skap relasjoner. La dem spille hverandre god. Hvis de ikke er bevisst på sine relasjoner, sånn spisskompetanse, så hjelper de med det. Den gode treninga. Typ. Alltid velkommen. Ha noen minutter først. Får man positiv forklaring om dagens trening. Masse balltouch. Eventuelt litt agility. Spiller ballhandling. Masse touch. Her kan dere ha en typ. Tekniske øvelser. Pasning mottak. Avslutninger. Eventuelt 1 mot 1. 2 mot 1. Og så er det kamp. Det er at han får spilt masse. Konkurranse, viktig med differensiering. Og så avslutter man treninga med kort og positiv tilbakemelding til samtlige. Tror jeg er kjempeviktig. For man kan ikke si med en 8-åring, eller en 10-åring, eller en 12-åring, hvem av dem kommer til å lykkes. Hvem av dem blir til syvende og sist toppspiller. Det kan man ikke si. Det kan aldri dem bli. Men jeg tror han med den største driven, han blir det. Litt det samme, 9-11 år, er at man kanskje går over til 3-5-5. Litt større vanskelighetsgrad kan man ha. Jeg kommer til å ha en øvelse ute. Jeg var 3 år i Belgia. Jeg kommer til å ha en øvelse som Klubb Brygge og Gent har fra 6-åringen helt opp til halvår. Kommer jeg til å vise ut den. Hvor man... Jeg blir selvfølgelig å ikke ta den hele veien. Det blir for vanskelig til slutt. Men jeg kommer til å ta den så langt jeg kan. Hvor jeg ser at jeg føler mestring. Som er veldig kamprelatert. Ja. Spørsmål? Noen som lurer på? Stilt. Morten, jeg spør fra. Ja. Lidenskap eller konkurranseinstinkt. Hvordan jobber dere med deg i hverdagen fra der nede? Hvor langt ned? La oss nå si, kan ta ungdomsfotball, sånn 12-13-14-åringer. Ja, altså det er jo, vi har jo satsningslag helt ned til det som er 12 år. Men nå starter vi jo med skoleringsplanen helt ned fra de startet. Men, vi prøver å sette dem på prøve. Altså, det er viktig å sette dem på noen tester underveis for å skape den lidenskapen. At det skal ikke komme for enkelt til det. Og så også er det sånn at det skal ikke være for lenge i komfortzonen før det blir flyttet opp. Å kjenne på det og være oppe et tak. Jeg tror vi også bygger lidenskap. Det å tørre å gå mot dem som er 2-3
kanskje 4 år eldre enn deg i en duell. Spiller mot dem, hvor det går mye fortere. Kan det være du spurte om det, ja. Jeg ser hvordan de jobber dere i det daglige med begrep som lidenskap og konkurranseinstinkt. Ja. Så det er jo det at guttene må komme forberedt på trening. Det er det ene. Å komme forberedt på trening, og de får masse konkurranse i treningsøkta. Masse. Men den er også differensiert. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal svare mer nøyaktig enn det. Ja, mitt poeng handler bare om at når man henger opp en verdi eller et begrep, også når man snakker om profil, så er det liksom hvordan kommer det til uttrykk? For det er jo begreper som er med oss på alle arenaer. Og så hvis du tar det helt ut til A-laget der man snakker om at det går inn i mål fordi vi har ikke noen egenskaper. Altså, hvis vi snakker om dødball, la oss dekke frem høyet til rett tid og offre seg. Og så tenker jeg, er det noe som kan, den mentale biten kan være, som man kan være med å trigge underveis hele veien med hverdagslige ord og gjøre mot det? Ja, altså det, vi mener jo det, men det handler jo om å gjøre guttene uredd og gjøre dem tøff og ikke minst ha glimt i øyet. Altså, ha det gøy på veien. Ja. Det er egentlig sånn jeg vil svare. Og så får vi, og det er klart, vi er nødt med A-laget, men vi er nødt til å bli bedre. Vi er bare nødt til. Jeg skal gå litt over på det her, for vi snakker mye om 1A, en førsteangriper, 1F, førsteforsvaret. Men hva er egentlig det, førsteangriper, førsteforsvaret? Jeg mener at det er det her. Altså, det er ikke bare hver gang jeg har barn at jeg førsteangriper. Det er ikke bare hver gang du er den som er nærmest, at du er førsteforsvarer. Det handler om å komme i din posisjon. Og se hvor mange likheter. Spillbarhet, posisjonering er jo det samme. Altså, posisjonering, orientering, effektive valg, kvalitet i utførelsen. Her jobber vi spesifikt detaljert nedover med å bli rå på det her. For det har med identitet hvordan en tilspiller til syvende og sist skal se ut. Dette skal vi bli god på. Vi er nødt til å bli god på det. Skal vi hevde oss. Og dette er viktig å trene på. 1A og 1F kommer til å ha en øvelse ute her etterpå hvor de spiller 1 mot 1 i en firkant med vegger. Så det er en fantastisk måte å trene på det. Og det jeg kommer til å trigge deg gutta på, det er det at ok, du har muligheten til å spille vegg, men når du spiller fotball, hva er artigst? Er det å ha barn? Eller å ikke ha barn? Det kommer jeg til å trigge deg på. Tørre å drible, tørre å dra seg forbi. Så kommer jeg til å jobbe litt med førsteforsvaret. Hvordan vinner den bare tilbake? Hvordan kan du med kroppen og posisjoneringen, altså den orienteringen, det valg, det valget du tar, og kvalitet i utførelsen, hvordan kan du trigge det? Det kommer vi til å ha. Det her, noe jeg har jobbet enormt med personlig da, men det her med passningsfeil. Hvordan, altså, hvilken teknikk bruker man i de forskjellige faser av spillet? Tenker man over det? Er det kort passning, er det lang passning, er det rett passning, er det vinklet passning? Kan styrken på passningen fortelle noe til mottaket? Nå er jeg veldig på detalj å snakke, men jeg mener jo her at her har vi enormt å hente. Ikke minst det her med duellspill, hva er viktig, og timing, rytme og kraft. Men skal du bli god på det, så må du settes i sånne situasjoner ofte. Så at du blir god på det. Hvis ikke blir du ikke god på det, hvis du ikke trener på det, så blir du ikke god på det. Jeg kommer til å vise når det ene er, altså måten de får kroppen mellom ball og motstander. Hvordan gjør man det? Hvordan blir du god på det, hvis man må trene på det? Noen spørsmål om det der? For meg er det her punkter som er ekstremt viktige. Skal det til syvende og sist bli en toppspiller?
men også for å føle mestring, uansett nivå om det bredde, så går det an til å trene på sånne her ting. Det det vi skal gjøre. Det går bra. Bruker dere dette, du ser at vi skal ta i 12-årsalen, ja. Bruker dere dette ned i bredden da, i hele klubben, altså det som er gøy? For å si det sånn, vi Nord-Norges største breddeavdeling. Vi har funnet ut at vi nødt til å komme med en skoleringsplan, så at det ikke blir så tilfeldig hvordan årskull som kommer opp som bruker. Derfor er det ekstremt viktig. Så vi gjør, i utgangspunktet gjør vi ikke det, for at bredden det er vi er nesten 900 spillere. Det er foreldrestyrt. Vi har ikke vært egentlig å påvirke for mye der nede. Men vi ønsker å være, altså, vi ønsker å være mer med å påvirke det, i egen klubb. Yes, jeg tror det var det jeg hadde. Ja. Kan jeg spørre om det? Ja. Og så må dere jævla stille nu prøve. Ja, takk for titulering. Ja, det stemmer det beste. Jeg er daglig leder og ansvarlig for alle idrettene på NTG i Tromsø. Vi er jo så heldige i Tromsø på NTG at vi låner utøverne i tre år. Og de navnene du bør ramse opp i fra området her, de har aldri kommet inn til oss hvis ikke miljøet her lokalt hadde gjort en fantastisk god jobb med spillere før de kom til Tromsø. Så er vi så heldige å få lov til å låne dem i tre år og bidra til å utvikle dem videre. Hovedmålet vårt da, det står her. Dette er jo snakk om fotball da. Vi har et godt og tett og nært, ekstremt nært samarbeid med Troms idrettslag. Derfor står vi her på SNN Akademi i lag. Og vi har jo selvfølgelig en målsetning om at de fotballspillere hos oss i løpet av karrieren skal nå på høyeste nivå innlands eller utenlands. Men det som er vel så viktig for oss, og det kan jeg love dere, en Mikael Ingebrigtsen og Runar Espejord og Elias Skogvold kjenner på nå i disse dagene, eksamen er pika det viktig. Skolen er viktig. Hos oss så kan jo gjerne, vi skjønner jo det at elever søker til oss på grunn av idrett, men for oss så er det kjempenøye, og det er ekstremt viktig for oss at elevene har skole og idrett på delt førsteplass. Holdninger må ligge i grunn for alt det vi holder på med. Gode holdninger. Hvor mange er det på klubb? Vi er 92 elever totalt, ca. 30 per klubb. Men da har vi kjent tilbake til det forskjellige idretter også der. Historikken til Norges toppidrettsgymnas, ser dere går tilbake helt til 1981. Da heter det Norsk Alpingymnas i startet opp i Bærum. Siden så utviklet seg at vi i 85, Norsk Skigymnas, Geilo kom i 90, 93 kom sommeridrettene mer, altså Norges toppidrettsgymnas, det ble galt kalt. I 94 skjedde noe på Lillehammer som gjorde at det var mye anlegg og fasiliteter etter OL. Lillehammer inn, Kongsvinger 99, ungdomsskolen i Værum i 4, og NTG Tromsø hadde sin første offisielle dag 1. august 2008. Så det er 7. året vi holdt på. Og jeg har da vært med helt ifra starten der. Der har vi idrett hos oss, fotball, både for guttene og jentene. Ja, friidrett, langrenn, skiskyting, svømming og sjakk. Ja, vi kommer tilbake til det. Hva skjer med spillerne hos oss? Hvor ender de opp da? Vi var så heldige at etter 2 års drift så tok gutte 19-laget til TIL gull i NM, og jenten som da var forankret i Fløya tok sølv. Kjempeartig. Skjønner ikke hva han gjør i midten, han er... Så står det der, men det er sånn. Her er status i år. Her nå. Vi har en profesjonell spiller i Lyon. Ulrik, han er fortsatt NTG-leder. Vi følger han opp. Vi har fått vår første VM-spiller på seniornivå. Lisa Utland fra Mo og spiller i Trondheimsøen. Akkurat nå så har vi 2 jenter på Arbeidsbetegnet landslag.
Celine Nergård og ja, vi kommer på det etter hvert. William Fransen, Kent-Ari Antonsen, Lasse Nilsen, Jostein Gundersen, Rune Esbjord, Mikael, Fredrik Mikkelsen, de er i A-stallen i Troms idrettslag. Måtte vi inn med dem i stedet også. Felix har vært Brian Stangnes, Tobias Pølsen, keeper, har vært og trent en del med dem også. Ellers så er det jo kjempeartig å registrere at spillere som NTG og TIL utvikler i løpet av de tre årene her, de blir hørende mange av dem i Allras fotball. Fem av dem i TUI, blant annet hos Sondre Herifra. Tre på Finnsnes, tre i Senja. Nå er jo selvfølgelig ikke Alta lenger i Allras fotball. Og så har vi spillere i Kongsvinger og i Harstad. Så det som er, det er at spillere fortsetter med fotball på høyt nivå, og vi er veldig glad i de som kommer opp her og ender der, og ender videre. Her var det bildet i fjor da. Kent-Åre, 95, Mikael, 96, Elias, 96, Patrick Bråten, 98, Lasse, 96, 95, William Akre, 97, kommer fra Oslo. Henrik Carlisle, som dere kanskje også så på fotballgruppserien, 98, og så har Rune Esbjord, 96. Så har vi akkurat hatt Brian Stangnes på treningsopphold i Kaiserslautern. Og det er en interessant og artig historie, for det viser litt om de mulighetene som spillere får når de kommer til Tromsø og NTG. Vi var på en kampleir i Tyskland i mars-april. Vi spilte med fire tyske lag, og tilfeldigvis så var sjefen for akademiet i Kaiserslautern og så når guttene spilte mot Kaiserslautern. Og det var Brian jævlig god. Og det resulterte i at han ble sendt på rett tid og ble invitert ned på opphold. Det blir spennende å se hvordan det går videre med Brian der. Det er mulig at det bommer på noen her. Carl Christian glemte faktisk av, men her har vi han, og jeg tar kritikk på han. Vi burde hatt fiskebøl på han, Alexander. Så der har vi dem, og fra 1.8. så kommer han Martin. Det gleder vi oss veldig til. Martin er nå for tida å hospitere mye i Tromsø og spille nasjonal gutterseisenliga. Spennende spiller. Det blir veldig, veldig bra å få han som elev også. Her er jo litt av kjerna i det vi gjør da. Individuell og helhetlig oppfølging av utøvere på skole og idrett. Og en kjempestor fordel som vi ser, det er jo trenere. Vi har morgentrening, og vi har trening på ettermiddag og kveldstid, og kampledelsen er en av det samme trenerteam som er rundt guttene hele veien. Og de trenerne der, de har kontor midt i blant alle lærere på skolen, og de diskuterer spillere og gjøremål, innleveringer, prøver og karakterer hele dagen. Så det er et vanvittig gjennomsiktlig miljø i Tromsø, og som spiller så det er kanskje litt synd nå, men du har ikke mulighet til å slippe unna. Når læreren krever sitt, så må spillerne stå på pinnet. Og gjør du ikke skolearbeid, og det kan jo MP bekrefte, gjør du ikke skolearbeid, men godt nok, så får du konsekvenser på fotballarbeidene også. Vi hadde spillere i fjor uten å nevne noen som ikke fikk være med på tiltak i arbeidsliv, på grunn av at de hadde bommet litt med innlevering, på vei snitt. Så det å ta ut sitt potensial på skole og idrett i løpet av de tre årene, det er veldig viktig for oss overspillere. Det er det som er jobben vår. Når vi er ute på treningssamlingen med fotballguttene, så har vi fast lærere, og da jobbes det halvannen og to timer skole hver dag, inkludert helg, for at det er det som er NTG. Det er skole og idrett han gjør. Så mange av guttene og elevene
merker vi faktisk etter å ha vært på treningssamling, så har de faktisk klart å gjøre mer skolearbeid der enn de gjør i vanlig skoleuke på skolen. Og det viser litt hvor viktig det er med rett fokus og rett struktur, og selvfølgelig noen krav henger seg over det. Ja. Idretten kommer først hos oss, det er ikke noe hemmelig. Idretten legger sine planer først med treningstid og så videre, og så putter vi inn skolen der i tid. Det hørtes veldig enkelt ut. Men for å klare det, så har vi et lengre skoleår. Vi starter ca. 2 uker før andre skoler. Vi har ikke vinterferie, vi har ikke høstferie. Så vi kjører ganske intensivt på det. Så undervisningen tilpasses. Mengde og intensitetsstyring, viktig, ekstremt viktig for idretten. Dette må ivareta gleden med å holde på. Kjempeviktig. Spisskompetanse bruker vi der vi ikke kan nok selv, og det skjer ofte. Både ernæring, doping, skadeforebygging, mentalt, og så videre og så videre. Vi er utsatt til å få det beste for utøverne våre. Hybeloppfølging, viktig for oss. Vi har han læreren som jeg snakket om som er med på fotballsamlingen, han farte litt rundt omkring og er litt matmor, holdt jeg på å si, matfaglig på hybelen. Og det er faktisk slik at vi har 48% av alle elevene, så 48% av elevene bor på hybelen. Så man kommer rundt fra distriktet. Vi begynner å få litt erfaring på det med hybeloppfølging. Ja, når vi har så mange gutter på A-treninger, så er det enda ikke sånn. Vi har enda ikke klart av Steinar å få endre treningstida i forhold til timeplanen. Så de trener jo i vår skoletid. Det betyr at lærere våre må tilby undervisning, veiledning, når de guttene ikke har trening. Og da blir det gjerne utenfor timeplanen til SFI. Så vi er ekstremt heldige som har lærere som strekker seg så langt for å få det til. Uten dem så har ikke det gått. Ja, som sagt, vi er heldige vi får låne dem. Vi eier ikke noen utøvere, det er det klubben som gjør. Så derfor så legger vi til rette for trening i skoletida. Da flesteparten av spillere på gruppesiden spiller jo i tid når de enten starter hos oss, eller tar de overgang etter hvert. Men så har vi også tilfellet der vi har spillere som spiller i andre klubber. Det er ikke mange av dem, men noen er det. Så det er viktig å si at det her med kamparena, det er ikke NTG sitt område, det er Tromsø Idrettslag sitt område. Men det er jo samme trener, så det blir på en måte en sammenfletting der. Det er et eksempel på hvordan en timeplan kan se ut for førsteklassen i dag. Grunnes Ona, det er trening. Her har vi kun skole på onsdag, og så trenes det jo så mye du vil etter klokka 4, kvart over 4. Her er skolen vår. Studiespesialiserende skole. Vi er ikke idrettslinje. Kommer i andre klassen, så velger du enten økonomifag eller realfag. 3 år. Generell studiekompetanse er første ansikt på mål. Det vi har, og det er akkurat det samme som offentlige skoler. De som lurer på det. For det er mange som lurer på det. Dere må også gjerne bare spørre underveis. Jeg vil si at de har ingen teoretisk idrettsfag, det er kun praktisk. Altså det som, og da... Bra spørsmål. Nei, vi har ingen teoretisk idrettsfag, bortsett fra toppidrettsfaget. Og da må vi ikke blande sammen toppidrettsfaget med toppidrettsfaget sånn som det ligger i kunnskapsløpet, altså i læreplanen. For vi har toppidrettsfag som er godkjent etter egne planer i direktoratet. Og det er for at vi, for det første har vi mer enn 5 ganger 45 minutter trening i uka. Vi har helt opp i 20 svømmerne trening, sikkert 25 timer. Derfor så er vi nødt til å ha spesialtilpasset toppidrettsplaner som går helt ned på detaljnivå på spesiale særidretter. Så toppidrettsplan for fotballspillere er annerledes enn toppidrettsplan for langrennsløpere. Får de da altså litt sånn teoretisk kunnskap om trening, om kosthold, om... Altså, ja, for, ikke sant at
det ligger inn i idretten sin særegenhet, ikke sant? Uten kosthold og ernæring så presterer du ikke, får ikke prestasjonsutvikling og så videre. Så klart at basicen er likt selvfølgelig, og så går vi hakken videre. Helt ned på innside- og utsidepasning. Ja, her er også noe vi er veldig, veldig opptatt av. Mulighet til å gjennomføre videregående skole. Det må vi ta i vurdering på. Derfor har vi sett et krav på 4 blanke snitt fra ungdomsskolen. Vi ser at elever som har noe under 4 blank, det er ofte de elever som de kanskje ser får det litt tungt med den totale belastningen med skole og så mye trening. Så derfor har vi den. Så må vi jo på en eller annen måte vurdere potensial, skole, idrett, prestasjonsnivå for en fotballspiller, ikke sant? Hva har du gjort før? Er det zone, er det krets, region, er det landslag, er det A-lag, eller hvilken situasjon har du i klubben? Og det er jo ca. 50 gutter som søker seg inn på fotballavdelingen vår hvert eneste år. Og vi har da mellom 8, 10, 11 plasser. Så det er klart det er beinhard konkurranse der. Fysiske egenskaper, og så får vi jo litt da igjen av intervjuer og samtaler med ambisjoner og holdninger. På enkelte spillere tar vi også da med oss til på treningssamlinger våren, de går i tiende. Ikke for å bare sjekke dem hvordan de er på fotballbanen, men også hvordan takler de livet utenfor fotballbanen i forhold til 24 timers rammer. Hva til legger du deg? Hvordan spiser du? Hvordan er du sosialt i gruppa? Ok, har du fått skolearbeid med deg fra skolen hjemme, som var avtalen, og gjør du det? Det er viktig for oss. Bare et spørsmål på inntak. Ja. Jeg har vært gjennom av det, men er det sånn at altså kretslag, region, teller en del? Eller ser dere på andre, for eksempel, er det spillet tidlig A-lag, er det andre prestasjoner? Følger TIL, har noen referanser der? Ja, er det hele, eller er dere... Jeg føler jo at treneren hos oss bruker apparatene i distriktene, også i regionene, veldig godt, og har kjennskap til det aller meste som rører seg, og det er heldigvis ikke jeg som skal plukke fotballspillene, for det kan jeg ikke. Så derfor så har vi dyktige trenere, og MP er jo en av de som er med på å vurdere enkelte spillere. Så det føler jeg er veldig, veldig godt ivaretatt hos oss. Så kan jeg mene at selv vi kan bomme av og til på inntak. Det skal jeg være ærlig nok til å si, men jeg synes vi blir veldig, veldig mye flinkere nå enn vi var kanskje det første, andre, tredje året. Så vi lærer underveis, og det apparatet der synes jeg nå fungerer veldig, veldig godt. Ja, det er bare litt om søknadslista og sånne. Selvfølgelig, vi er en privat skole som mottar statsstøtte. Derfor går vi inn under betegnelsen friskole, som enkelte liker å kalle oss før. Vi får statsstøtte på 85%. Det betyr at elever må betale resten selv. Skolepenger for 15-16 er over der, på nesten 24. Og så er det idrettsavgift i henhold til hvordan idrett du skal bedrive. Fotball har vi jo da satt en pris på 18.000. Lagring skiskytting tror jeg har 25. Så har vi sjakk som er på 12. Så det er liksom hva er det kostnadsberegnet å drive den idretten hos oss med. Heltidsansatte trenere, leie av baller, leie av transport, treningsleire, utstyr, ja, spisskompetanse, det som kreves for å drive på med fotball på høyt nivå et helt skoleår. Eller blir jo et helt år. Ja, har vi lang tid igjen? Nei. Nei, vi har ikke det. Vi er der i løpet av en 2-3 minutter. Vi er der i løpet av en 2-3 minutter, ja. Jeg kunne jo dratt igjennom den her, bare for artig skyld. Vi skal være såpass ærlig og si at det er mange myter om NTG. Det har sikkert dere hørt mange om. Elevene er for ung til å flytte på hybel. Hold dem hjemme. Og er helt enig i Børje. Enkelte skal være hjemme. I hvert fall det første året. Men som jeg sa,
Jeg hadde opptelling her om dagen. 18 av våre 30 førsteklassinger bor på hybel. Og et sju med hånda på hjertet kan si at de har gått overraskende bra med de fleste. Og 48% bor på hybel. Selvfølgelig har vi ganger med hjemlengsel, eller mørke, de har ikke slått til, ikke sant? Det regner kaldt på høsten. Så er det enkelt som hjemlengsel, og da må vi være trøstere og psykologer og, disse, og motivatorer og overtalere og så videre og så videre. Det er sånn det er. Men jeg regner med, det kjenner vel du også til, Lasse, i skoleverket der du er. Noen har mistrivet iblant. På NTG så hives elever ut av skolen. Det har jeg hørt i forrige uka. Ja vel. Når du kommer inn første år på NTG, så er retten til treårig skoleplass den er sikra. Treårig skolegang er sikra. Så har vi jo i løpet av 3 år, så kan det være at elever, spillere, utøvere jenker på ambisjonene sine, eller du blir skadet, du mister motivasjon, får andre interesser, og da er det med handen på hjertet ikke noe vits å drive på med utvidet toppidrett. Da har du 2 valg. Enten så justerer du ned ambisjonene på idrett, så går du på skole, sånn som enkelte elever faktisk gjør. Eller så vil elever finne ut, nei vet du hva, jeg benytter anledningen å takke med meg, og så søker en annen skole. Det skjer. Og det er forstått helt normalt. Vi møster elever hvert år, men vi får også nye elever hvert år på andre tid som kommer til oss. Men ingen blir hevet ut. Det er viktig. Kvaliteten på skolen er dårlig, vet jeg. Ja, jeg ser at eksamensresultatene, det ligger på landsnittet og vel så det. Og gjennomføringsgraden hos oss, altså bestått, ikke bestått på eksamen, den er ganske ekstremt høy. For 2 år siden hadde vi fått 100% bestått. Breddeidrettsgymnas, det er ikke noen toppidrettsgymnas, vi er breddeidrettsgymnas. Ok? I løpet av 7 år, 145 medaljer i norsk mesterskapssammenheng, synes jeg er ganske bra. Vi hadde en liste over fotballspillere, hvor er de nå, og hvor havner de, ikke sant? Ja, ellers på svømming, Susanne Bjørnsen, Runa Borgen, gode seniorer på VM-nivå, og så videre. Mangler utdanning, stemmer ikke. Jukse med karakterer, det stemmer jo i hvert fall ikke. Og så videre, og så videre. NTG er snart konkurs, og elevene er lurt. Ja, vi har holdt på i 31 år, eller litt over 30 år i NTG-systemet, så jeg føler meg veldig trygg på at det der er veldig greit. Usosiale skoler og farlig for samfunnsutviklingen er det siste også det jeg har hørt. Men vi er toppidrettsgymnas, og da må vi stille noen krav til oss og elevene som går der. Men i lag så får vi til fantastiske ting, og det tror vi kommer til å se i fortsatt. Da skal ikke jeg gjør noe annet enn å bare sette på noen bil. Vi har jo litt kult på tur også. Der er fra en landskamp, Tyskland og Australien siste gang. Vi er også opptatt av å støtte det frivillige Nord-Norge. Så har vi lange tradisjoner. Vi har drevet bank i Landstein. Vi startet den første banken som er en del av det som i dag er Sparebanken Nord-Norge. Vi har startet for over 175 år siden i Tromsø. Her i Vesterålen har vi også drevet bank relativt lenge. De første bankene kom på Stokmarknes i 1870, mener vi startet opp. Her på Sortland var vi jo litt treigere ute, men vi har drevet bank her siden juni 1896. Så vi har en lang tradisjon for å drive bank også her i regionen. Det skal vi ha med oss. Og siden vi er her og muligheten byr seg, så åpner vi også et nytt bankkontor på Sortland når vi først kommer fredag, så vi også har tenkt å være fremme her. Og så er det litt sånn eierskapet til oss. Oslo Børs og egenkapitalbeviseiere eier 47% av banken vår. Resten er eid av samfunnet. 53% av Sparebanken Nord-Norge er eid av samfunnet. Så når vi tjener penger og det går godt med oss, så pløyes de pengene tilbake til eierne våre, naturlig nok. Og da også, når samfunnet er største eierne, så går det mest tilbake dit. Det kan dere tenke på når dere synes renten er sur å betale.
Og vi bidrar, gjennom de pengene vi gjør, så bidrar vi til å skape aktivitet og, og mangfold. Det kommer, jeg skal vise noen tall senere, men vi, vi støtter små og store prosjekt innenfor læring, kultur og, og idrett. De tiltakene som vi går inn med, med penger, det skal ofte små og mellomstore prosjekter. Og vi ofte med å delfinansiere, det skjer med helfinansiere, men vi støtter små og store prosjekter. Blant annet bygger vi står i her, nye indørsalen som er på vei opp på Andenes. Det kan være den type prosjekt. Av og til så går vi tungt inn i større prosjekter også. Lokalt så var vi inne med 5 millioner kroner til romskipet Aurora på Andøya, som da på læringssiden. Så har vi en annen viktig rolle. SNN-akademi er en del av det, men vi skal også bygge kunnskap og kompetanse. Noen av dere som har rolle i næringslivet har vært til stede når vi har kjørt konjunkturbarometret, som forteller litt om utviklingen i Nord-Norge og setter Nord-Norge på kartet. Det brukes på mange arenaer, også på statsministerens kontor. Er dette med å skape og gjøre verdiskapene i Nord-Norge synlig? At vi har 7 ganger større vekst enn resten av landet ville ikke vært synlig uten det, blant annet. Vi har også Agenda Nord-Norge, som er et nytt prosjekt vi kjører, der vi skal jobbe sammen offentlig og privat for å ta ut potensialet i Nord-Norge. Det er et årlig arrangement som går. Så til lag og forening. Vi støtter 150 klubber i Nord-Norge på forskjellige nivåer. Ifra Tromsø og Bodø-Glimt, helt der oppe, til lag som driver mer på breddenivå, som blant annet Sortland IR, og jeg ser jo mange flotte logoer rundt omkring her på Dalskens bakgrunnsfarge. Så vi, vi har kanskje en enda større rolle på breddesiden. Dette er et stort tall. Nå skal man tenke seg til hva det er for noe. Vi har, siden 2006, så har vi gitt tilbake til samfunnet i Nord-Norge 560 millioner kroner. Og 168 millioner er gått til idrett i Nord-Norge på de årene. Alt fra utstyr og så drakter og kjegler og den type ting, til valbinger og kunstgressbaner og fotballhavet. Og så videre. Så, vi, men vi, vi har jo bare penger, derfor å si. Det er viktig nok til. Og vi får ikke de pengene til å skape noe alene. Det må skapes av alle de som står på hver dag, de fleste uten en krona i betaling, og bruker til å si fritid, enten det er for unger eller for eldre unger. Jeg har lyst til å avslutte med en liten filmsnutt. Skal vi se om vi prøver å spreng den høytaleren her. Vi heier på unger når de konkurrerer. Vi deler gleden deres over å mestre utfordringer og ser dem vokse i fellesskapet. De små ungene, de store prestasjonene og de evige øyeblikkene. Sørge for at skisporene er preparert.
dem som sørger for at det er vaffelkake når ungene har kommet i mål, eller har skåret mål. Dem som bestandig sørger for at utstyret er klart til kamp. Dem som bruker fritida på å bygge en hel skiarena. Det er de usynlige heltene. Dem som holder hjulene i gang. Dem som sørger for at skirenn, håndballturneringer og fotballkamper blir noe av. Sånn at ungene kan få oppleve idrettsglede. Med oppturer. Og noen nedturer. Vi vil takke deg som er der. Først om morgenen og sist om kvelden. Som gir av din tid. Du som vasker drakta. Lager vaffelrøra. Organiserer og rydder opp etterpå. Du som lager aktivitet for ungene våre. Som skaper levende lokalsamfunn. Og gjør Nord-Norge til en enda bedre plass å bo. Til alle dere, et stort takk.